Vi kan nu se på hvordan vi kan lage en kobling til et annet dokument eller et sted på internett. Så hvis vi går ned her under der hvor det står tabeller, og så bytter vi ut der hvor det står en litt mindre overskrift, og så skriver vi koblinger. Koblinger AHF. For å koble til et annet dokument, så må vi vise i dokumentet at det skal være en kobling. Her er en kobling til nrk.no. Hvis jeg lagrer det her og viser det, så går jeg helt ned til bunnen her, så ser du at det står her er en kobling til nrk.no, men det går ikke an å trykke der, og så kommer nrk.no opp av seg selv. For å vise nettleseren at her skal det være en kobling, så må du legge inn en tag A mellomrom href er lik. Gåsøya, og så slutt på den. Og så må du ha en avslutning av den taggen bak den teksten man klikker på for å komme til nrk.no. Så hvis jeg nå lagrer det her og prøver å vise, utfør og Chrome, så vil du se at det går an å trykke på den her. Men som du ser, så jeg kommer bare tilbake til akkurat samme dokument. Jeg kommer ikke til nrk.no. Og det er fordi at den der HRF-en, den viser jo ikke til den internettadressen som nrk.no ligger på. Så den internettadressen som nrk er på, den må stå inne i gåsøyene her. Og den er sånn som det her, HTTP, hypertekst, transfer protocol, kolon, to skråstreker, og så nrk.no. Og noen gang så setter man en til skråstrek. Det har vist seg at det går litt fortere å få opp siden da. Så hvis jeg nå lagrer det her, og så viser det i Chrome, og ruller ned hit, trykk der, så kommer nettsiden til NRK opp i nettleseren på akkurat samme plass som den siden som du holder på å lage er på. Så hvis jeg nå trykker på pil tilbake, så kommer jeg tilbake til dokumentet jeg jobber på. Hvis jeg trykker på nrk.no, så går jeg tilbake til nrk.no. Og da har vi lagd det som kalles for en hyperkobling. Og du kan lage en hyperkobling til Google, eller til hvilket som helst nettsida som du vet adressen til. Jeg tok og kopierte inn nrk.no til google.no. Den har en HTTPS google.no. Hvis jeg lagrer det her og viser det nå og ruller ned, så ser du at det kommer til her. Trykker jeg der, så går jeg til google.no, som du ser der. Trykker jeg tilbake, så går jeg tilbake til samme nettsida, og nrk.no. Kommer nrk opp, tilbake, sant? Så på den måten så kan jeg legge inn koblinger til andre plasser på internett i et sånn HTML-dokument. Og det er en av de viktigste tingene som skiller et sånn HTML-dokument fra andre dokumenter, sånn som Word-dokumenter eller PDF. Det er da en kobling.
til en plass på internett. Og det starter med AHRF, og så... Så hvis du vil, la oss si du er ute på nettet, og så driver du og... Er du inne på en nettside, så finner du noe som er bra, sånn som det her. De fargekodene her, HTML color codes. Så går du opp i adressefeltet her oppe. Så trykker du inn i der. Og så trykker du kopier. Og så, hvis jeg nå går til den her. Og så skriver jeg inn P. Her fargekoder for HTML. Så flytter vi P. Men sånn, så skal vi jo ha inn den der AHRF. Er lik. Gåsøya. Og så en ny A bak der. For å avslutte den. Og så legger vi inn. Lime inn det som vi kopierte. Så ser du at det kommer ikke bare opp det som står her i nettleseren. HTML:colorcodes.com, men det kommer også opp HTTPS og et par ting til her. Så hvis jeg nå lagrer og viser det her, ruller ned fargekoder for HTML, trykk på den, så kommer den siden opp der de er fargekodene. Så du kan lage deg en samling med sånne farger, sånne linker i et HTML-dokument. Eller du kan jo lage deg bokmerker i nettleseren. Så her, for eksempel på at jeg bare skrev inn, og der på at jeg kopierte og limte inn. Vi skal se litt mer på koblinger i neste video. Da skal vi lage et til dokument, og så koble det här dokumentet till det dokumentet och om